Britiske og norske krigsfartøy stevner inn mot Oslo for første gang på 5 lange år. Flåtebesøk. Også det skal vi i dag oppleve. Men det er nok ikke bare et flåtebesøk denne gangen. Kronprinsen er ombord. Og nettopp slik måtte han komme. Barkassen er gått fra bordet og så bærer det innover mot Hårbryggen mellom flaggsmykkede båter av alle slags. Prins Olav atter på norsk jord, og straks toner fedrelandssangen mot ham i en jublende velkomsthilsen. Landets og byens høyeste myndigheter er møtt frem for å bringe kronprinsen en dypt følt og indre hyldest i dette historiske øyeblikk. Avdelinger av hjemmestyrkene står oppstilt i stram givakt, og kronprinsen hilser på dem og takker dem for deres strålende innsats. Siden følger inspeksjonen av de britiske og norske militære styrker som paraderer i snorrette geledder. Norske kvinner og menn, det er som fortropp for denne frigjøringen at jeg, i egenskap av formann i regjeringsdelegasjon sammen med dem, og som øverste forsvarssjef for de norske forsvarsstyrker, er kommet her for å delta sammen med dere i frigjøringsverket. Følger det slik at kongen snart kan komme tilbake til et fritt og selvstendig Norge. Og så begynner triumftog gjennom byen opp til slottet. For et triumftog blir det, som sikkert hverken kronprinsen eller Oslos befolkning noensinne vil kunne glemme. Hjemme på gamle tomter. På slottsplassen står oppstilt flere avdelinger av hjemmestyrkene og norsk militær, og ellers er den fylt av en sydende og kokende menneskemasse. Der står han atter på slottsbalkongen, mens jubelen stiger mot ham i en hylde som ingen ende vil ta. Jeg bringer
hver enkelt av dere en personlig takk og hilsen fra Hans Majestet Kongen for den innsats. For den utholdende, trofaste fedrelandskjærlighet dere har vist gjennom fem lange og tunge år. Det er kjærligheten til landet som har båret oss igjennom disse årene. Vi samler oss i det gamle ønsket. Må Gud bevare kongen og fedrelandet.